Den 7. april 1990 udbrød der brand på Scandinavian Star, der var på vej fra Oslo til Frederikshavn. Findes det et helvede på jorden, så er det her. Ingen tvivler på, at branden var potent. 159 omkom i det, statsadvokaten har kaldt århundredets forbrydelse. Jeg husker at en far som ble funnet bak et dusjforheng inne på kahytten med en hånd over hvert sitt lille barn og med håndkle rundt munnene og nesen sine. Der døde de tre. Scandinavian Star was not prepared to sell if anybody. Siden branden har der løbende været undersøgelser og retssager, men det endelige ansvar for branden er aldrig placeret. On every other cruise ship I've ever worked, you know, we at least within the first day would have a boat drill. Og det var det ikke tid til. Den båten her skal i drift fra dag én. Det fullt kaotisk. Huge black smoke, followed by flames. Et vittne har sett en brannstifter. Det noe som ikke stemmer. Det store spørsmålet jo hva som faktisk skjedde av pengebevegelser. Det var flere skip som hadde hatt uhell, branner og andre forlis. For 30 years I've been dealing with it. That's why I'm here. To tell the stories that haven't been heard.